Har du sett dem på TV, eller? Ja. Synes du det bare tull at de skal komme her og så blande seg inn i konkurransen? Ja. Så de kan bare forrate etterpå. Hvem som best her, da? Hvem det jeg bør se opp for? Er det deg? Er det han? Han lille tertitten her, hva heter du? Elias Isol. Hva sa du nå? Elias Isol. Elias, det er Elias her. Du, Elias på hvor det var 11 år? Ja. Og du er den farligste konkurrenten, det kan jeg ikke tro. Kan vi, da kan vi si nå at vi har konkurrert mot kanskje verdensmester, den fremtidige verdensmester, da. Ja, vi får se på det. Vi får se på det, ja. Eller om vi kanskje blir fremtidige verdensmester, det gjenstår vi. Vi kan være dritt gode i dette. Yes, hvilket hopp er verst her, bare sånn at vi vet det før vi det siste her. Borteste. Det er borteste der, ja. Ja, du får rett opp i lufta. Rett opp i lufta. Ja. Lykke til. Prøv å henge på nummer, hva var det vi var? 199 og 58 er vel jeg, ikke? Å, du er 58. Ja. Den ryggen kommer dere til å se ganske mye. Men det første de fikk sett til ryggen til Elvestad, det var at han lå langflat og oppe i svingen på oppvarmingen. Det er ikke så lett å håndtere alle disse kiloene. Men så var det klart for start. Ja, her ser vi at Golden Goal-guttene har fått 3/4 baneforsprang her, og starten går, men jeg vil tro de blir tatt igjen. Ja, du setter pengene dine på unge gutta? Ja, jeg setter pengene på unge gutta. Her er det. Ja, vi får se om de kan komme fra dette her med æren og skammen i behold, kanskje. Jo da, men det ser bra ut så langt vi ser dem her på, men det er jo helt flatt her de kjører nå. Henrik Elvestad har jo kjørt skute før, det ser vi jo. Ja da, men du ser det en gjeng med sultne ulver som på tur og skal ta dem igjen. Jeg tror jeg hadde blitt skremt av mindre hadde jeg sett en gjeng komme etter meg. Og du ser Elias Isol igjen som stikker av og tar teten her. Det er utrolig talent den lille gutten her. Ja, han kjører veldig bra. Jeg har sett ham noen løp i år, og det er et kjempetalent i Elias. Så hadde jeg vært Johan Goldner. Det jeg synes, dette er faktisk ikke slow motion, dere. Dette går så sent med 199 Johan Golden. Beklager, men kunne kanskje ha satt opp farta på filmen, men du får heller komme deg rundt svingen der på egen hånd. Ja, det går ikke fort. Men det gjør det her. Elias Isol er jo fantastisk. Han må jo bli en utrolig bra sjåfør når han blir voksen. Jo, han blir nok det, og han er allerede en utrolig god sjåfør. Og han kjører mye med hodet også, i motsetning til mange andre som er så ung. Så kjenn hvordan han fjærer med skuteren, og det er jo, han blir ikke vippet av pinnen i det hele tatt. Nei, han har feelingen. Men Henrik Elvestad her, nummer 58, har dratt fra kameraten sin, og faktisk i ferd med å ta inn de siste i hytet her. Det er jo ikke så verst. Nei, han kjører godt her nå, Henrik Elvestad, han gjør det. Så, men vi får se da om du klarer å holde, det vil si Johan Golden må vel heller bekymre seg mer for Isol som kommer rett bak her nå, sammen med Martin Moland. Ja. Ja, du ser Elias, han har, nå går han på innersiden her og... Kort prosess. Ja, kjør forbi med en gang. Morsomt å se, ja. Martin Moland også. Det skal han ha. Vi drar fra, og Johan Golden bremser i nedover bakken. Og ja, her er det jo, han må jo ikke glemme fighten nå mellom Moland og ta tetene. Det er jo tross alt en konkurranse også blant de små guttene her. Ja, visst er det det. Det er blodig alvor mellom dem, og de tenker som de store guttene. Nå er det Henrik Elvestad som de har fått teften av. Ja, han blir nok å kjøre forbi han også, jeg er redd. Kan han ta den rett på hoppkanten her? Ja, vi får se. Nei, han holder seg fremfor ennå her. Der passerer vi. Ja, der ser vi. Der kjører han av skuteren. Han sa han skulle kjøre han av, og det gjorde han. Han sa han, og han gjorde det. Det er bra. Veldig bra. Ja, der ser vi jo slutten her, og der har jo han, Martin Moland gått forbi Elias Isol i innspurten her. Det har vel vært litt kniving før mål. Henrik Elvestad kommer inn til 9. plass faktisk, og han smakker Johan Golden på i en 14. helt nederst på lista her. Martin Moland vant altså, foran Elias Isol som vant sammenlagt i dag. Og da har vi kommet fram til favorittgren min, Supercross. Jeg synes det artig med førstemann i mål, og den vinner. Ja, det det som er. Her ser vi at Johan Ivar Gaup har tatt ledelsen igjen, og går hardt ut fra start. Dette er A-finalen, og de har vært igjennom flere hit, hvor de har slått ut hverandre, og så er det de beste som står igjen til slutt. Og nå er det altså førstemann i mål som vinner. I motsetning til Pro Open, hvor det da er sammenlagt resultater. Ja, jeg liker det her også. Det er førstemann i mål. Og her ser vi at han Kristoffer Holm går opp på andreplass her, tett etterfulgt av Joar Stokke. Det er kniving mellom for andreplassen her. Og svensken Dan Lang er også nede i feltet her, men Adam Renheim, han meldte pass, han reiste hjem og ladet opp til det svenske mesterskapet, så han er ikke med å true de nordmennene her i Supercross NM. Ja, vi ser det, men Dan Lang, han er helt i støtfangeren på Joar Stokke der.
Og Johan Ivar Gaup har liker hans måte å kjøre på, altså han Ja, der ser vi Dan Lang går forbi og oppe på tredjeplass, og Magnus Lindbekk prøver seg flere ganger her og går på inneren, men det lykkes ikke. Nei, Dan Lang beholder tredjeplassen her, vel han har her, og... Og Johan Ivar Gaup nærmer seg NM-titlen her nå. Ja, det har vi Kristoffer Holm rett bak, og har tatt opp jakta her nå. Ja, her har vi fortsatt Dan Lang vel på tredjeplass, ja, og Lindbekk ligger ned på fjerde. Ja, men vi ser at Lindbekk er sulten, og han kjører godt. Mens Kristoffer Holm kjører også godt på en andre plass her. Ja, det. Men der, jeg hadde vært veldig utrygg hadde jeg hatt Dan Lang i ryggen. Han vant jo tross alt det første... Hite i Pro-Open. Ja, og der ser vi at Magnus Lindbekk går på en frekken på inneren. Dan Lange svarer og er tilbake på overhoppkanten her. Ja, han gjør det. Hvis vi ser lenger tilbake i feltet her, så ser jeg at Gutten Beatty på start nummer 11 her er jo svagt nede i feltet egentlig, og han som var så suveren i fjor. Ja, han har ikke gjort noe bra NM i år. Og er han egentlig på retur som veteran nå, eller? Ja, det kan godt hende. Det er vanskelig å si med guttene. Og der ser vi får en velt her. Det er Dan Lang som går over ende her, og Magnus Lindbekk går forbi. Og kommer ned til bakken her og passerer Kristoffer Holm i et jafs samtidig. Ja, der tok han. Han har bedre fart enn Kristoffer Holm opp der, og vi får se om han greier å holde. Han prøver å svare. Ja, han svarer, men de kjører. Kommer ikke forbi, altså. Nei, Magnus Lindbekk greier å holde plasseringen sin der. Og da, når han først får fri tøyler, så drar han fra. Og nå er det bare Johan Ivar Gaup igjen. Ja, men vi ser han nærme seg, men han kjører en sterkere maskin enn Johan Ivar Gaup også. Gaup stiller i stokkmaskinen, som, mens han har en åpenmaskin, Magnus Lindbekk. Ja, det er klart, han stiller med en helt annen maskin. Så, men vi får se, det kan godt tegne at Johan Ivar Gaup greier å holde det helt i mål det her. Ja, altså nummer 16, som er først der, er Johan Ivar Gaup. De ser nesten helt like ut i sitt Arctic Cat-utstyr, og der... Og der ser vi Magnus Lindbekk går opp med en antap og går så høyt inn i det hoppet der. Og nå er det bare noen meter igjen til mål. Dette klarer du, Johan Ivar Gaup. Nei, der går Magnus Lindbekk forbi, og ser kanskje ut som han greier å ta seieren der. Ser seg over skulderen. Ja, han går inn som seier her er der. Og får en caps kastet etter seg. Og der kommer pappa nå, Øyvind, kaster seg om valsen på sønnen sin. Gode scener. Og så tar vi resultatlisten. Johan Ivar Gaup altså, på en andre plass bak Magnus Lindbekk. Kristoffer Holm på en fin tredjeplass, men svensken måtte nøye seg med en fjerde, og det er vi veldig godt fornøyde med. Veldig bra. Hva skjedde her på slutten? Nei, jeg mistet han forbi, siste svingen. Han ble for tøft å holde han på avstand? Ja, så bommet jeg kanskje litt på sporet der. For åpne døra for han, og det skal man aldri gjøre når man er rett foran mål, siste sving foran mål, det skal man aldri gjøre, man skal hele tiden kjøre innersving. Men jeg hadde tenkt å kjøre innersving der på den svingen, men jeg husker at det var mer i is der, så jeg tenkte at det er litt bedre å kjøre ytterspor. Det var vanskelig å komme forbi den lange, han hadde gode spor, og det var vanskelig å se, det var snø på brillene, og, men nå... Du først kom forbi, så løsnet det. Og så måtte jeg forbi Holm og ta Johan. Jeg måtte bare prøve på det de to siste rundene, og det gikk akkurat. Og jeg ønsker alle velkommen til NM i Kautokeino neste år, 2011. Og da blir ikke det sølv, da blir det gull. Programmet ble sponset av Sommerfestivalen i Selbu, Sylmo, motorspesialisten, Vektarstua Hotel og Kverneland Bil